Kommunene har flere roller. De skal levere velferdstjenester og utøve myndighet, ivareta rettssikkerheten til innbyggerne, men de skal også bygge og utvikle samfunnet. Et av målene med kommunereformen var nettopp en helhetlig samfunnsutvikling, og det ble interessant å høre hva de her to ordførerne, Bente Estil fra Lierne og Vibeke Stjern fra Åfjord kommune, tenker om rollen som samfunnsutvikler, sett opp mot de andre rollene, og hvordan de ser at rollen kan utøves i enkeltkommuner, i en sammenslått kommune, i samarbeid med andre kommuner og et regionalt samarbeid. Vær så god, dere har tida sammen til klokka 16.20. Ja, god ettermiddag må du vel si nå, og godt nyttår til dere som ikke er venner i helsa på. Og takk for at de fikk lov til å komme hit og si litt om hvordan vi gjør det oppe i Lierne, og hvordan vi prøver å skape levedyktige samfunn. I innlegget mitt så har jeg kunnet tatt inn utrolig mye. For alt henger ihop med alt, det vet dere. Men Lierne er en omstillingskommune, og jeg vil ha fokuset på næringsutvikling. Vekst og utvikling i næringslivet tenker jeg er grunnlaget for at vi skal kunne ha levedyktige samfunn. Det at folk har et arbeid er grunnlaget for at vi kan bo der vi er. Jeg skal se da litt på omstillingsprogrammet, hva vi har gjort og oppnådd etter 2,5 år, hva vi har lykkes med, og utfordringer og hva vi kan gjøre likere. Begynn på med dette bildet her. Henne er fra pangstarten på omstillingsprogrammet. Da hadde vi en Jan Tore Sanner oppe hos oss, og han skjøt i gang hele omstillingsprogrammet. Og som det står det, vi gjør det litt på våres vis. Og det er noe til det jeg tenker å ha litt fokus på her, det er det å torse og gjøre ting litt annerledes, for det er også en nøkkel for å lykkes med ting. Så synes jeg jo egentlig at det er litt stusle å stå her sånn helt alene. Sånn at jeg har med meg noen for å hjelpe meg litt i gang. Hei! God dag! Vi er da stuntgruppa Tokveli Ukuleli, som er her på plass for å synge og spille for dere i dag. Sigmund, du skulle se noe nå. Ja, det skulle jeg være med. Ja, det skulle du. Minns du hva det var? Ja. Jeg ble litt satt ut, for jeg så noen kjent folk bak her, skjønner du. Noen kjent folk? Ja, skjønt. Ja, det er det. Der er noen kjent med, ja. Nei, det du skulle si, det var at vi i stuntgruppa Tokveli Ukuleli. Vi kan stille opp og synge og spille på direkten, i farten, for hvem som helst, når som helst. Veldig spontant, skulle du si. Ja. Kan du si det for meg? Ja, jeg har jo sagt det nå. For meg? Ja, for deg. Ja. Da kan vi vel egentlig bare gå videre. Gå videre, ja, akkurat. Vi er da i gruppa Tokveli Ukuleli med et sånt utviklingsprosjekt som ligger og poppet opp under vingene til Lierne utvikling. Sa du at vi har poppet opp? Ja. Poppet opp? Poppet opp, ja. Ja, vi har kanskje ikke poppet helt opp enda, men vi ligger og poppet litt under vingene. Småpoppa, kan jeg si. Ja, det har vi gjort det, ja. Har du sett av Bente? Ja, Bente står jo der. Ja, jeg ser jo det, men jeg lurer på om du har sett da Bente stod der. Ja, hun har jo stått der helt som en poppa opp just, så... Skal ikke hun hjelpe oss med noe? Jo, Bente! Kan du ta den tona som jeg skal starte i, så at vi havner ut rett, så at vi liksom får en sånn fin start, når vi skal synge? Ja, du tok den, du. Får ikke noen synger, da, Bente. Jeg tror jeg kanskje ikke vi kan bruke den der tonen. Nei, den har jeg ikke gjort å bruke den. Men vi kan ta en annen ton. Ja. Skal vi gjøre det så, hvis du vil si noe, en setning, til publiken, så lager vi et vers på det etterpå. Kan vi gjøre det sånn? Ja. Ja. Da vil jeg si at dere må få med deg at Lierne Utvikling vil ha kontakt med alle som har gode ideer, både store og små. Du får begynne, du. Ja. Først så vil vi si at dere kan bare besøke og ringe
enten til at Tove Hallen Thor Erling. Ja, for de arbeider på nyeren utvikling. Ja, stemmer det, Dan Tone. Den dørstokken, den så låg, et all kjem i nattdam. Ja. Og dem te imot på en hyggelig måte, som noen som kommer. Ja, den dørstokken er låg, altså. Ja, og kjempelåg. Trivende folk. Ja. Vil du se noe annet? Ja, for meg det at hver eneste livbygg er kjempeviktig for oss. Ja. Ok. Den tenker jeg. Jeg kan akkompanjere. Kan du akkupunktere det? Akkupunktere. Ja. Hvis lierne skal utvikles, så vi avhengig av at noen kommer med ideer, både stor og små. Godt sagt. Og livbyggen de kjenner med, som jeg kan si så pass. Plass! Ja, for det rimer på, ja. De vil arbeide hardt og mye for å lage en arbeidsplass. Hva sier du sånn, Nein? Ja, bra. Det vel ikke bare én arbeidsplass man skal lage? Nei, det faktisk 130. 130, ja. Det var. Ja. Begynner. Vi har satt oss høye mål, ja, det skal være sagt. Ja. Men vi ligger godt i rute at i planene som er lagt. Og når du har hørt resten nå, så tenk nok sikkert du. Et lierne i utvikling med håp og framtidstru. Ja, da skal vi si litt mer om det omstillingsprogrammet. For som mange av dere, da, i hvert fall fra Norden, hen vet, så ble Lierne omstillingskommune i 2015. Og programmet går til 2021. I 2015 så fikk vi da 60 millioner fra stat, fylke og fra egen kommune. 30 fra staten, 15 fra Nord-Trøndelag fylkeskommune og 15 som egenandel fra våres egen kommune. Og målet er da, som dere hørte, at vi i denne perioden skal få på plass 130 nye arbeidsplasser. Vi har valgt å organisere omstillingsarbeidet i et eget AS, Lierne Utvikling AS, og det er et selskap som er 100% eid av Lierne kommune. Det er da organisert med et eget styre, der undertegnede er styreleder, og så er det da kommunestyret som er generalforsamling, og som da har vedtatt omstillingsplan, der hovedrammene for hele programmet er lagt, og det er kommunestyret som også vedtar de årlige handlingsplanene. På 2,5 år siden vi startet, så har det skjedd ganske mye. Allerede før vi fikk omstillingsstatusen, så ble det med god hjelp fra Nord-Trøndelag fylkeskommune satt i gang en runde med SMB-utvikling. Det er et av verktøyene som Innovasjon Norge gir til omstillingskommuner. 10 bedrifter fullførte henne hen i 2016. Og det sikrer oss at vi har et godt tilfang på prosjekter når vi startet opp. I fjor så vi det at det begynte å kanskje komme litt mindre søknader. Da så vi det at hen må vi kanskje i gang med en ny runde med SMB-utvikling. Og selv om Innovasjon Norge har en sånn praksis at de dekker en sånn runde, 50% av gjennomføringen til en runde i hvert omstillingsområde, så fikk vi da i fjor mulighet til å kjøre en runde til. Så det startet vi opp med nå rett før jul, der 10 nye bedrifter er med på SMB-utvikling. Og ikke nok med det, men nå på januar så starter vi også opp et eget SMB-utvikling kun for reiseliv. På disse årene så har vi hatt søknad inn for 26 millioner. Det er bevilget totalt litt over 20 millioner. Og den totale prosjektkostnaden på denne de er på 144 millioner. Da må jeg bemerkes at i de 144 den så ligger to veldig store prosjekt, blant annet det fiberprosjektet i kommunen. Så, og et annet stort prosjekt som utgjør nesten halvparten av denne. Men selv om vi halverer, så vil jeg si at totalbeløpet på prosjektene gir en giringsfaktor som er mer enn godkjent.
Vi har satt et mål på 130 arbeidsplasser. I omstillingsprosjektet så arbeidsplassmålene bruttotall. Det vil si at arbeidsplasser som skapes i denne perioden, de vil kunne forsvinne. Men sånn jo arbeidslivet og næringslivet. Det ingen arbeidsplass som evig, henne vil variere. Per november i 2017 så var jeg rapportert inn 63 nye arbeidsplasser. Alle som har prosjekt inn til oss, de må levere inn en sluttrapport der de rapporterer på arbeidsplassmål. Hvis de prosjektene som i gang blir gjennomført sånn etter planene, så når vi 113 arbeidsplasser. Det de prosjektene som i gang satt per i dag. Og vi har enda ikke kommet på tredje året. Så ja, jeg vil si at vi veldig godt i gang til å nå det målet som satt. Så skal jeg ta fram noe som jeg tror viktig for at vi har lyktes med det vi har gjort så langt. Det mange hen før som har pratet om det før. Distriktssenteret nevnte, det det med samarbeid. Jeg vil ta fram Innovasjon Norge. Det var en tidligere hen som syntes det var for mye folk i Innovasjon Norge, men for oss så har Innovasjon Norge vært veldig viktig. Og det i omstillingsprogrammene så det sånn at vi får oppnevnt en kontaktperson fra hovedkontoret, skulle jeg si, fra Oslo, og en Johannes Gård, som vår mann, han har vært til uvurderlig hjelp for oss. Han tørs å teste oss ut litt, og tørs å utfordre oss, og det trenger vi. Det viktig at det noen litt utenifra som ser på oss med litt annet øye. Nord-Trøndelag fylkeskommune vil jo si med et veldig godt samarbeid, veldig godt samarbeid med. De var på plass fra dag 1, og har bidratt hele veien. Og de sitter også som observatør til styret i Lierne Utvikling. Og det vil også da Trøndelag fylkeskommune gjøre, og jeg helt sikker på at vi skal ha et like godt samarbeid med den nye fylkeskommunen som vi har hatt med Nord-Trøndelag. Og så vil jeg trekke fram en ting som veldig viktig også, og det politisk samarbeid. Både i egen kommune og i hele Namdalen. I egen kommune så klarer vi å arbeide mot et felles mål. For når du bor i små kommuner, så har vi egentlig et felles mål, og det det beste for vår kommune. Og jeg tror en må tenke sånn når en bor i små kommuner, for at vi ikke kjent med at vi skal sitte og dra i hver sine retninger i sånne små lokalsamfunn. Vi selvsagt også uenige på noen områder politisk, men i de store, viktige samfunnsspørsmålene så det viktig at vi klarer å dra i sånne retninger. Og så har vi jo, som ble nevnt fra distriktssenteret her nå, fått til noe veldig bra i Namdalen med at vi har laget et regionråd. Og det også er med å gjøre at den føler at den ikke står alene. Han støtter meg opp i en punne i hverandre når det trengs, og så heier han meg på hverandre. Men jeg glad når naboen gjør det bra. Og det veldig godt å ha et sånt nettverk med resten av Namdalskommunene. Og så det å torse å tenke litt annerledes. Torse å være litt gal den gang i Milla da. Gjøre ting som kanskje ikke helt forventet. Det gjør vi, for jeg prøver meg å spille litt på i hele både omstillingsprogrammet og ellers til mye av det vi gjør i kommunen. Ta en liten videosnutt igjen for å illustrere litt. De fleste av oss er glad i god mat. Nå skal vi treffe en som langt over middels interessert i god mat. God dag, Arne Lein. Det passer litt dårlig for jeg driver og leser denne menyen om mat fra Lierne. Meny fra Lierne? Ja, hva type mat er det du får derifra? Ja, du skjønner at oppe i Lierne, der driver de ikke bare å leke med fisken og føggeren og elgen. Han skjøter og drenner i land og lager matene, det er fordi det blir så mye bra. Ja, men du sa som så interessert i mat fra Lierne, du har ikke noe forslag til et godt slagord for mat fra Lierne. Ikke noe forslag til slagord?
Har du? Jeg hiver vel det, ja. Det er sånn at det er den beste maten, den du et selv. Ja. Og den er som regel litt for lierne. Så kan den jo spørre seg da om alt går på skinner og er ingen skjær i sjøen. Det var forresten noe dårlig uttrykk oppi fra fjellet, for vi versker en tog eller sjø. Men jo, vi har jo helt klart de utfordringene som flert og hen har peket på i dag. Det med demografi, befolkningsutvikling, og med det så kommer også utfordringer med rekruttering. For at vi skal klare å nå det her målet om 130 arbeidsplasser, så må vi ha mer folk. Vi må ha hender i arbeid. Det gjelder både i det private og det offentlige. Det er en utfordring når vi i Lierne utvikling da, i omstillingsprogrammet er i kontakt med bedrifter som sier at nei, vi lyser ut stillingene våre, for at vi er redde at vi stjeler arbeidskraften til nabobedrifter. For feit med mer folk inn, så blir det bare at vi roterer i milla, og det føler bedriftene på at det ikke er med å skape god nok utvikling. Så konklusjonen min det er at vi må ha flere livbygg, og vi har plass. Vi er faktisk største kommunen da, i hele Trøndelag, så fikk jeg sagt det, 3000 kvadratkilometer, så plass gir vi. Og så helt til slutt, vi velger å bo i Lierne fordi at vi har all denne plassen. Og det håper jeg at vi i det nye Trøndelag også, for både samarbeid med fylkeskommunen og fylkesmann, får til å få hen samspillet sånn at vi alle forstår det, at det er plass til både meg som elsker å gå på ski, og til 20-åringen som elsker å kjøre snøskuter. Vi har arealene. Avslutt. Med en liten stuntgruppa To kveld i ukulele vil synge om mulighetene som finnes i Lierne. Ja! Velkommen hit til Lierne, her gir vi mye svært. Røpa, flyg og fisken, hopp og halve året er bært. Her bor det folk som trives og som gjerne vil ha besøk. Kvart år så kommer tusenvis fra meg sentrale strøk. Det gjør jeg, vil i fjellet her kjenne om kjørene da. Full fart. Ja. Det er plass til mange her, så du må gjerne flytt. Og er du veldig kreativ, så er du nesten nødt. Ja, for næringslivet her, dem er skikkelig i vind. Og nakne kvinnfolk lik meg. Ja, for dem kan lære å spinne. Det må jeg si var en veldig kreativ presentasjon. Tusen takk. Det var veldig moro. Tusen takk.